Og så i den tredje diktsamlinga, Villarkon, finner vi mange tankedikt, som viser hvordan Aslaug Vaa gjennom diktinga prøver å leite seg veg ut fra det intellektuelt stivna og stagnerte, og inn til det intuitive, det varme og livsnære. Ja, enda i den neste boka står hun liksom på vegakanten, famlande mellom tankens beine veg og stigan som orleie dreg, dit soleglade strenger spinn fra vidd til bakkekam. Det nye i de tre siste diktsamlingene, Fotefar, Skjenkarsveinens visur og Bustader, er at den leitande uro som går gjennom alt du har skrevet, den tykkes nå har ført fram, og har synt henne menneske sin rette plass i den store sammenhengen, og fått de ulike sidene ved mennesket til å smelte sammen i et harmonisk hele. Derfor er det også i disse siste samlingene Aslaug Vaa når sine største høgder som lyriker. Her møter vi en ny og total oppleving av livsmysteriet. En søkjande trong etter menneskelig livsfylde, dette som er den poetiske grunnopplevinga i det meste av diktinga henne. I den siste boka, Bustader, prøver hun å følge mennesketanken på en lekams veg, jagande for å finne opphav, sammenheng og fullending, så mennesket kan sanne den æra det er født til, stoff med bustad for tanke, medvit, drøm, vilje, søkjande gjennom menneske i uendelig drama av utvelging, som det heter i et dikt. Og her er det vel diktinga hennar kjem inn og får sin rette plass og funksjon, i samsvar med det dobbelte båe som en gang lydde til Skjenkarsveinen. Skjenk du dei dråpar fra himmelleite, løys du den kjella fra jordegrunn. Nå høres dette kanskje svært så alvorlig og høgtidlig ut, og er det vel også. Men den som ikke har oppdaget de lune glimta og de glade hallingkasta hos Aslaug Vaa, han har ikke sett hele mønstret i veven. Det er vel ikke minst dette som gjør at det hver gang er en slik ny oppleving å møte dikteren og menneske Aslaug Vaa.